Godt verktøy er en forutsetning om man skal få gode resultat på sløydsalen, og dessuten om man skal få gode opplevelser på sløydsalen. Og det hjelper ikke med dyrt og godt verktøy dersom ikke det blir holdt skarpt og holdt skikkelig. Det må slipes, både slipes så de er skarpe, men også være slipt korrekt. Og det tenkte jeg skulle gå gjennom i den filmen her. Vi har av de skjærende verktøyene så har vi særlig to hovedtyper, kan du si. Det ene er de verktøyene som har slipefast på begge sider. Det gjelder kniver, særlig økser, bannkniver og så videre. Så enkelte bannkniver, ikke alle. Men de som har slipefast på begge sidene, og de som har slipefast bare på én side. Og de som har slipefast på én side, de kan slipes på en litt annen måte enn de som har slipefast på begge sidene. Det er viktig å vite om. Høvelen, også et ekstremt viktig verktøy på sløydsalen. Den har også slipefast kun på én side, og teknisk sett så håndterer vi den på samme måten som et hoggjern. Det som er spesielt med høvelen, det er at den har i alle fall moderne høvler, eller moderne. De mest moderne av dem, altså de metallhøvlene, de har doble stål, høvelstål. Så det har et selve høveltanna, som er den som skjærer, og så har en det som er kalt for en sponbryter, som ligger oppå. Og den sponbryteren, den er plassert litt avhengig av hva slags tre man holder på med. Hvis man holder på med hardtre, så ligger den kanskje en millimeter omtrent fra eggen. Og er det mykere tre, så kan den ligge et par millimeter, opp til kanskje 3 millimeter. De må skilles før vi begynner å slipe. Og da pleier jeg å bruke den klemplata bare, for det er såpass stort spor i skruen, til å løsne skruen. Pass på at ikke skruen glipper. Og så er jeg veldig forsiktig med å skyve sponbryteren bakover, bort fra eggen, før vi vrir over og løfter ut sponbryteren. Så da har vi et høvelstål, en høveltann. Ta et hoggjern og en kniv for å illustrere sliping. På verkstedet hos oss så sliper vi de verktøyene som har slipefast på én side med dobbeltegg. Og det vil si at vi sliper på maskin, kanskje en gang i året, kanskje enda sjeldnere, en vinkel på 25 grader. Og så løfter vi jernet på, når vi skal bryne på forhånd, til 30 grader og lager en ny egg. Det vil si at det er en veldig liten flate som vi sliper for hver gang. Det er en type sliping som man aldri ville brukt på en kniv, der vi absolutt ikke har dobbeltegg. Det er rett og slett skummelt å bruke en kniv, og veldig vanskelig å bruke også. Men særlig for barn, altså, kan det være rett og slett skummelt å bruke en kniv med dobbeltegg. Den vil glippe lett. Men på jern med slipefast på én side, så bruker vi det helt bevisst for å få mindre flate å bryne om gangen. Når vi bruker smergelskive, den skal absolutt ikke brukes av barn. Det er faktisk en av de skumlere maskinene våre, fordi at det kan, i verste tilfelle, kan kaste verktøy ganske kraftig ut av hendene på deg, hvis du gjør det veldig, veldig feil. Men det kan også skje at du får sprekker i steinen og så videre, og at det kommer flykende biter av dem. Det skjer ikke ofte, men når det først skjer, så skjer det med ganske stor kraft, så derfor så skal vi alltid bruke i alle fall briller, og aller helst ansiktsskjerm, når vi jobber med smergelskive. En annen ting man passer på, det er at jernet blir fryktelig varmt når vi slipper med på smergelskive, så det må dyppes jevnlig. Være veldig forsiktig med hjørnene, sånn at ikke de blir blå. Har man fått blå egg, så må man egentlig slipe seg forbi den. I praksis så gjør man kanskje ikke det. Hvis det er bare litt grann, så bare bryner man seg sakte forbi, altså man bare bruker hjernen forbi den blå eggen, men det vil veldig lett slå av i bruk. Så prøve så godt vi kan å unngå blå egg, og passe på øynene.
Da har jeg stilt inn anlegget her, sånn at jeg får en vinkel på ca. 25 grader på eggen. Sjekker det. Og så har jeg klar en skål med vann her, som jeg kan dyppe jernet i etter hvert. Pass på å ta på ansiktsskjerm. Og så beveger jeg da, mens jeg sliper, jernet sakte frem og tilbake. Og så dypper jeg for hver omgang. Til bryninga kan det være greit å ha en sånn liten plate der steinene sitter fast, nede i rammer, så er det enklere å jobbe. Man trenger ikke så veldig mange bryner i utgangspunktet, man trenger faktisk strengt tatt bare ett veldig, veldig fint bryne. Fint verktøybryne. Som olje så pleier jeg å bruke bare vanlig paraffinolje som jeg kjøper på apoteket, for den er helt giftfri og uproblematisk å bruke. Kan bruke vann også. Jeg liker å bruke olje som medie på steinene. Når jeg bryner så pleier jeg å gjøre sånn at jeg vipper jernet. Jeg kjenner slipefasen fra spegelskiva. Så løfter jeg sånn omtrent 5 grader opp, og så bryner jeg. Og da, så lenge man har fine steiner, da, så går det fint an å bruke rett og slett fingeren som jigg for å holde vinkelen. Veldig viktig at man ikke bikker på jernet mens man bryner. Hvis man synes det er vanskelig, så er det bedre da å bruke en jigg som det, for å holde jernet rett mens man bryner. Finner vinkelen, løfter rundt 5 grader, så bryner. Pass på å bruke hele steinen ut i kantene, så ikke man får en bua stein. Og nå sliper jeg, og egentlig så, når den akkurat har vært på smergelskiva, så går det veldig fort. Sliper jeg til jeg får opp en rå egg her sånn, det kjenner jeg ved å dra fingeren utover på eggen og kjenner at det lugger. Det skal lugge hele veien. Så legger jeg jernet helt flatt. Veldig viktig å ikke løfte noen ting nå. Det skal ligge helt flatt. Klem det godt ned. Og så drar jeg bare en gang frem og tilbake. Og det som da skjer er at den rå eggen løsner. Og man kan hjelpe litt til ved å ta et stykke hardt tre. Et stykke hardt tre, og så dra jernet gjennom endeveien. Da forsvinner råeggen. Da blir den liggende i veien der. Nå er det så skarpt at det jernet kan fint brukes til å barbere med. Høvelstål gjør vi akkurat på samme måten. Kniven er litt annerledes. Når vi skal slippe kniv, så vil vi for all del unngå rund slipefas og dobbeltegg. Runde slipefaser og dobbeltegger, de fører bare til at kniven glipper. Den blir vanskelig å bruke til presist arbeid, og det er lett å skjære seg på den. Så det vil vi for all del unngå. Derfor er kniven litt vanskeligere å slipe enn hoggjern og høvelstål. Og utfordringen er å klare å følge slipefasen hele veien, også opp på spissen. Det man kan gjøre først, er å bare kjenne litt hvor mye man kan bikke på kniven før man er på slipefasen. Kjenne at man har slipefasen hele veien godt nedpå. Og så kjenne da hvor mye man må bøye kniven opp for å følge kurven fram til spissen. Og det er veldig lite. Men klem godt ned på kniven,
med en finger, sånn som jeg gjør nå, for å passe på at slipefasen i kontakt hele tiden. Hele slipefasen. Og hvis man først har blitt fristet til å løfte kniven litt for mye, og lage en dobbeltegg for å få det skarpt fort, så har man egentlig skaffet seg et kjempemasse arbeid. Ellers er det på samme måten, man sliper til man får en råegg. Og når man har fått råegg langs hele eggen på en side, så snur man og gjentar fra andre siden. Nå har jeg fått en råegg opp langs hele bladet her. Da snur jeg bladet, så gjentar jeg det samme. Gjentar samme prosedyren helt til jeg får opp en råegg her. Nå har jeg fått det. Kjenner det lugger når jeg drar ut sånn. Da snur jeg kniven enda en gang, så sliper jeg bare så vidt der. Sånn, der er den borte. Nå er den kniven så skarp at den også kan brukes fint til å barbere. Og nå er det bare en slipefas. Det vil si at kniven kan legges helt ned, og så brukes helt ned på den vinkelen til å skjære, i tremet. Hvis man hadde hatt en dobbeltegg, så måtte man bikke kniven mye mer opp for å komme til, for å begynne før eggen ville komme i kontakt med treet. Og den ville glippe i det man legger den litt ned igjen. Så det er veldig viktig den slipingen på kniv, at man har kun én slipefas. Mens man på hoggjern og høvelstål bevisst lager en slipevinkel med maskin på 25 grader, og en brynevinkel med håndbrynet på 30 grader.